Han har ikke kjøpt en plate siden Bobby Brown-singeren til Frank Zappa i 79. En plate han mener er brennaktuell den dag i dag. Vær så god, Trygdebeiste. Da jeg var og så Kiss på Balle Haven for noen år siden, og dem rocka hardt, ass. Eller, det vil si, jeg tror det var Kiss. Ellers så var det noen som lignet jævlig på dem. Hva er det Trygdebeiste snakker om? Han har altså sett noen som hørtes og så ut akkurat som Kiss, men som kanskje ikke var Kiss. Kan det være at han snakker om bølgen av såkalte tribute-band, eller hyllest-band, om du vil, som har skylt over planeten de siste årene? Se på dette her. Små folk og stor lyd, Knut. Hva er dette hyllestband-fenomenet for noe? Ja, det er jo en etterligning av originalen når det gjelder konsertformatet til musikk. Altså, en innspilling, den kan spilles om igjen og om igjen til evig tid. Mm. Men et rockeband og en rockekonsert, der har vi en idé om at vi må se artisten i levende livet for at det skal være en ekte konsert. Hvis ikke, så blir det en kopi. Men her finnes det jo mange gråsoner, som Trygdebeiste var inne på i innledningen her. Kiss, for eksempel, har jo så sterkt konsept at de har byttet ut noen av de originalmedlemmene med noen som bare spiller rollen, som Ace Frehley og den originale trommeslageren og sånn. Og jeg tror at Gene Simmons også har åpnet opp for at en gang i framtiden så kan alle bli byttet ut. Hans drøm er vel å ha flere forskjellige versjoner av Kiss, unge folk ute på veien samtidig, så han kan tjene penger. Ja, men Kiss er jo det mest ekstreme, mest sånn kommersielle rockebandet. Og dårligste band. Men altså, dette vil man nok se mer og mer av fremover, for at hvis du ser på musikkbransjeøkonomien nå, så er det ikke lenger sånn at platesalg er den største økonomien. Det er konsert- og turnébransjen som er den største økonomien. Mm. Altså, man sier at før så spilte man konserter for å promotere plater. Mm. Nå lager man en plate for å promotere en turné. Og, for å selge t-skjorter? Ja. Så det er klart at på et eller annet tidspunkt så må man begynne å tenke på hvordan skal man kunne fortsette å tjene penger på disse konsertopplevelsene. Etter at bandene selv ikke kan gå ut der og gjøre jobben. Mm. For at du ser at folk ønsker jo disse opplevelsene. Sånn som to av de bandene vi så der, for eksempel Bjorn Again, eller The Australian Pink Floyd. De selger ut arenaer. Ja, det er jo veldig populære live-attraksjoner. Mm. Altså, Pink Floyd spilte, jeg mener, det australske Pink Floyd, de spilte jo i Kilden Kulturhus i Kristiansand i fjor. Og da var det en stor debatt om hvorvidt det var autentisk musikk og hadde noe om kulturhuset fylte sitt samfunnsoppdrag. Men er det autentisk? Det blir jo diskusjonen, fordi vi har vel en slags oppfatning om at forfatteren av musikken må være til stede, fordi musikken er en gjenspeiling av musikernes indre. Mm. Men, så er det ikke med klassisk musikk? Nei, altså, vi kan jo gå i... Vi ser jo Mozart i operan, men...
Men pop og rock handler om så mye mer enn bare noter, ikke sant? Mm. Det er image, det er identitet, det er faktor og dans og sånn. Sånn at hvis man skal se The Who eller Hellbillies eller Van Halen om 50 år, så kan det hende at det å se en etterligning er kulere enn å gå og se en musikal eller liksom høre et symfoniorkester spille. Mm. Tenk på også, det er ikke dette sånn vestliggjøring, altså, for dette har blitt veldig svært de siste årene. Er ikke det sånn vestliggjøring som de alltid holdt på med i Asia? Sånn der, hvor de er veldig flinke til å kopiere. De gjør det jo. Du ser jo veldig mange av de riktig gode coverbandene og sånn. De kommer jo fra Filippinene og fra forskjellige asiatiske land. Og man synes at så lenge låten er bra og så lenge folk synger fint, så er det vel, er dette noen ting å mase med. Ikke sant? Jeg synes vel at så lenge man vet hva det er, dette blir jo en form for teater. Så lenge det ikke er lureri? Så lenge det ikke er lureri, og folk kjenner låtene. I mange tilfeller så er ikke alternativ å få originalene, fordi originalene kan være døde, eller de har sluttet å synge, eller de sitter og kvitterer ut sine royalty-checker på en eller annen varm god øy. Mm. Sånn at, sånn som med ABBA, som har gjort dette, de har jo gjort det veldig smart, fordi de har styringen på alt sammen. Mm. De har likevel gjort noe som er litt annerledes enn det de gjorde selv, men med alt materiale og beinhare føringer. Jeg kan ikke skjønne at det skulle være egentlig et stort problem. Petter, du er jo stor Rolling Stones-fan. Ja, det er jeg. Ville du, satt pris på å se et sånt veldig bra Rolling Stones-tribute-band? Heller det enn å stå på Valle Hovind i kø. Ok, og for å se originalen? Ja, ja. Da står jeg blant barnevognen, så jeg skal aldri dra dit mer. Men selvfølgelig, jeg ser Stones. Nå er det for dyrt, og jeg sitter hele hjemme med DVD. Og ser klassiske opptak? Ja, eller klassisk. Det ligger jo alt på YouTube i dag. Derav kommer det. Så jeg prater om etterpå, men det er samme. Nei, jeg synes at det er kult med coverband, men det blir hobbyband. Hobbyband er hobbyband. Men er det ikke sånn? Men spiller ikke du? Jeg spiller i coverband, ja. Jukke. Og det er større enn andre bandet mitt. 10 ganger. Det er mye større. Det er på grunn av låtene. Du kan ikke tulle med låtene. Nei. Så jeg tror det folk vil høre. Alle vil til og med TV 2. Vi lade vi som spiller vinteren på Nationaltheatret. Ja. Den prøvde seg borte. Og da hadde vi lo. Til og med Finn Skau, sa da. Ja. Hva har dette med? Ja, for du snakker om dere satt opp verdiløse menn, dette Kristoffer Nilsen-stykket basert på... Ja. Og, ikke sant? Og her kommer på Nationaltheatret. Ja. Og her kommer vinteren, det er den største låten i uke. Og det funker bra i Nationaltheatret også? Den spiller ikke, nei, stykket. Okay. Okay. Stykke. Okay. Så det vil folk at vi skal dra inn, da. Ah, ja. Vi spilte i konsert, ikke lenge siden. Begynner med Helmut, og nå hadde satt opp på setliste. Her kommer vinteren først. Og så gutta. Og så spilte vi det, og så kom vi i pausen. Nei, måtte haugen vinteren, det var dårlig lyd på Herre kommer vinteren. Må ta den en gang til. Og da blir det helt sprøtt. Da er vi coverband på det beste coverband. Ja. Jeg synes det blir feil å kalle Valen Tourettes for et coverband, eller et tributeband. De er heller et veldig interessant eksempel på noe som ligger midt mellom originalen og coverbandet. Altså, de har en linje til det autentiske elementet. Da. Dere kjente Jukke, dere spilte låtene hans, dere hang sammen med han, og så videre. Så Jukke-ånden. Den lever i vantret. De har en link til det ekte. Det er en link til det ekte, ja. Brian Johnson han spiller i coverband, da. Bon Scott. Hvis du har lyst til å se Jukke i dag, så kan du gå ut og se Valen Tourettes. Og sånn tror jeg det vil være i mange sjangere i fremtiden. At du kan se noe som har nærhet i forhold til geografi, miljø, eller at det... Trygdebeistet snakket om Frank Zappa, sønnen hans, Dweezil Zappa, reiser ut som Zappa. Og det er slektskap. Sønnen til Eddie Van Halen spiller trommer i Van Halen nå. Ja. Kanskje han er det eneste originale Van Halen-medlem om 50 år. Vi hadde gjort dette her hvis ikke vi hadde tillatt seg av familien. Vi har spurt Kristoffer og faren. Og familien til Jukke? Ja, stå på, sier de. Og de synes jeg er bra. Så bra. Det er drik. Hadde de sagt nei, hadde du selvfølgelig... Ja, for det er en viktig del av norsk kulturarv, som dere forvalter. Ja, det er det. Vi
Mm. Også, og gjør du også. Du har ikke noe imot å høre på coverlåter. Nei, ikke det hele tatt. Altså, så lenge det er bra låter, og så lenge folk fremfører dem på en flott måte. Og så altså, det er jo et nytt fenomen, dette litt sånn småsippete snakket om coverlåter. Det, altså, for lenge siden, da jeg holdt på å lage plater, så plukket vi ut de låtene vi syntes var best, fordi det var i dag... Uavhengig hvem som skrev dem. Ja, fordi at det var også mindre vanlig at artistene skrev låtene selv. Det er den store forskjellen i dag. Elvis for eksempel skrev ikke så mange låter. Kan jeg nevne en ting når du sier Elvis, og det er jo at Elvis spilte jo i Oslo Spektrum i 1999. Riktig. I form av et videoskjermopptak, men hans originale backingband. Han har gjort det til hologram, var det ikke det? Jeg håper det. I mono. Tupac dukket opp som hologram. Men med litt gjestevokalister og sånn. Og det er et godt eksempel på ting jeg tror man vil se mer og mer til i fremtiden. Som, det er ikke helt coverband. Det er mer en slags videreføring, der du har en slags linje til det opprinnelige. Ja, for da Tupac gjennomstod som hologram på Coachella for noen år siden. Det som skjedde var at hologrammet til Biggie kom og skjøyte den. Så da var det i gang igjen.